Antall overdosedødsfall i Norge er skremmende høyt. Det er alle i denne salen enige om, og jeg er derfor glad for at det er et stort engasjement for å få ned overdosedødsfallene i Norge. Arbeidet mot overdoser skal fortsette. Dette er et langsiktig, men også krevende arbeid. En ny overdosestrategi må derfor også ha et langsiktig perspektiv, men må evalueres underveis. Jeg vil legge opp til at den nye overdosestrategien skal vare i nye 4 år, men at den etter det skal evalueres. Og vi må få svar på om tiltakene har virket. En ny strategi må bygge på de gode erfaringene som allerede er gjort, der utdeling av Nalaxon nesespray er et sentralt tiltak. Det er i dag ca. 15 byer der Nalaxon nesespray deles ut. I en ny overdosestrategi vil det være naturlig å vurdere en ytterlig utvidelse av denne ordningen. Som det fremgår av komiteens innstilling, er det gjort en grundig behandling av hvilke utfordringer vi fortsatt står forbi. Det å basere en ny overdosestrategi på all tilgjengelig kunnskap, samtidig som vi skal trekke brukeren inn i arbeidet, er helt i tråd med sånn også jeg ser for meg en ny overdosestrategi kan utarbeides. Eksperter på overdoseproblematikk, inkludert brukerrepresentanter, og også sentrale premissleverandører for tiltakene i strategien som utløper årsskiftet. Den nye overdosestrategien var basert på vitenskapelige anbefalinger og i samsvar med Verdens helseorganisasjon sine retningslinjer og FNs narkotikakontor sine anbefalinger. Dette ligger som en forutsetning også for den nye strategien. Det vil således etter min mening ikke være nødvendig med et eget ekspertutvalg utover dette. I mitt svar til Stortinget 25. januar i år orienterte jeg om at Helsedirektoratet vil få i oppdrag å utarbeide en ny nasjonal overdosestrategi. En ny strategi skal, i tillegg til å bygge videre på allerede iverksette tiltak, og inneholde nye tiltak rettet mot nye målgrupper, og tiltak for å redusere overdoser som skyldes rusmidler, som vi tidligere ikke har hatt særlig omfang av i Norge. Og dette gjelder blant annet smertestillende medikamenter, fentanyl med videre, som vi ser en økende bruk av i mange land. I tillegg kommer andre skadereduserende tiltak. Jeg mener også at det kommende pakkeforløpene på rusfeltet som også omtales i regjeringspolitiske plattform, vil være et viktig bidrag til å redusere overdosene. President, jeg kan avslutningsvis orientere om at oppdraget til Helsedirektoratet formelt ikke er oversendt i påvente av Stortingets behandling av dette representantforslaget. Helsedirektoratet er orientert og vil starte arbeidet så snart oppdraget er sendt direktoratet. Da er det klart for replikkordskifte. Første replikant, Tellef Inge Mørland. Mørland. President, det er bra at statsråden har reagert positivt på en ny overdosestrategi etter at Arbeiderpartiet tok opp saken. Antallet overdosedødsfall i Norge er skremmende høyt, sa statsråden fra talerstolen nå. Det er lett å være enig i det. Statsråden har hatt ansvaret for rusfeltet de 4 årene den forrige overdosestrategien ble laget for. I denne perioden har han dessverre ikke fått til noen nedgang i antall overdosedødsfall, slik som målsettinga var. Det trenger ikke bety at ikke strategien har inneholdt viktige og riktige tiltak, og det er heller ikke urimelig å anta at antall overdosedødsfall kunne vært enda høyere, dersom han ikke hadde hatt en slik overdosestrategi. Men sett i lys av at overdosedødsfallene har holdt seg på et stabilt, alt for høyt nivå gjennom Høies periode som helseminister. Er det noe på dette feltet vi tar selvkritikk på? Håper han i så fall gjør annerledes fremover? Og kan han nå ha en forventning til at tallene vil komme til å gå nedover fremover? Statsråd Høie. President, jeg er helt enig i beskrivelsen, og det er klart at dette å jobbe med overdosedødsfall er komplisert og sammensatt. Det må vi også ta inn over oss. Det er alltid muligheter å gjøre ting bedre. Jeg mener at i den foregående saken, med også en del av de andre tiltakene som ligger i regjeringsplattformen, så vil vi forsterke arbeidet med ytterligere skadereduserende tiltak. Det kunne selvfølgelig vært gjort tidligere, men det er nå det er politisk grunnlag for det. Så er det også sånn at vi vet at en del av overdosene tas i overgangen etter behandling eller fengsel. Jeg er derfor opptatt av å få på plass den varsla ordningen med at kommunene får et ansvar for å betale for utskrivningsklare pasienter innenfor rusbehandling, og på den måten sørge for å få bedre sammenheng i tjenesten, slik at ikke en hånd slipper taket før en ny hånd har tatt over. Og der tror jeg det er også en del å hente på dette området. Nåla.
President, et av spørsmålene som man må tegne over seg er jo spørsmålet om sprøyterom eller brukerom når det gjelder overdosedødsfall. Det er et vanskelig spørsmål, for det setter oss i noen etiske dilemmaer. Arbeiderpartiet mener likevel det er riktig med brukerom for å hjelpe rusavhengige. På sprøyterommet kan du i dag injisere heroin, og røyke heroin er imidlertid mindre skadelig for kroppen. Den slipper infeksjoner og byller, og det er ingen smittefare. I tillegg er det nærmest umulig å ta overdose ved røyking. Noe av det første Høie gjorde da han ble statsråd var å legge et forslag fra tidligere helse- og omsorgsminister Jonas Gahr Støre, som åpnet da for heroinrøykning i sprøyterom, i en skuff. I 2016 fremmet imidlertid Venstre sammen med oss et forslag om å si ja til røyking på sprøyterommet. Regjeringspartiet står nå sammen med oss og SV om å åpne for å injisere andre stoffer enn heroin på brukerrommet. I tillegg åpnes det for heroinassistert behandling i LAR. Hvilke nye stoffer vil statsråden åpne for på brukerrommet? Og er han enig i at en åpning for å røyke heroin på brukerrommet vil kunne bidra til at den reduserer overdosedødsfallet slik Venstre stod sammen med Arbeiderpartiet for i 2016? Eller vil han parkere Venstre i regjering i denne saken? Statsråd Høie. President, begge deler er nå en del av plattformen og en del av Høyre sitt program, sånn at jeg har også jobb for å få mitt eget parti til å ha et annet standpunkt i denne saken, og det er også derfor grunnlag for å både etablere brukerrommet og utvide brukerrommet til å omfatte injisering av andre stoffer enn heroin, men også bruke brukerrommet til opplæring i røyking av heroin. Så er det også grunn til å være varsom med å overdrive hva betydning dette kan ha. Inntil nylig så har vi hatt ett sprøyterom i Norge. Røyking av heroin og opplæring eller å legge til rette for å utstyre det har jo vært en del av den forrige overdosestrategien gjennom switch-kampanjen. Men mange mindre tiltak vil forhåpentligvis alle sammen kunne bidra på dette området, men de fleste kommunene vil nok ikke velge å ha brukerrom som et tiltak på dette området, for det er betydelig ressurskrevende i forhold til resultatene. Møller. President, statsråden nå sier at han vil legge til rette for opplæring av røyking i heroin, og han viser det til switch-kampanjen, der man har prøvd å få brukere over fra injisering til røyking. Men er det sånn å forstå da at man kun vil legge til rette for opplæring i røyking av heroin på brukerrommet, eller vil man åpne for at man i stedet for å injisere kan røyke heroin på brukerrommet, med den konsekvens forhåpentligvis at færre ender med å ta overdose? Statsråd Høie. President, ja, det vil da være mulig å røyke på brukerrommene når en skal lære å bruke og røyke heroin. Så er det nok ikke grunn til å tro at mange av de som går over til å røyke heroin vil gjøre det på brukerrommene, fordi brukerrommene er jo et sted som man oppsøker for å få hjelp hvis man får overdose, og det er jo ikke noe særlig risiko ved røyking. Og det er nok mange andre triveligere steder å sitte og røyke heroin enn på brukerrommene. Neste replikant, Kjersti Toppe. Toppe. Takk, president. Den forrige overdosestrategien hadde som titel at «Ja visst kan du bli rusfri, men først så må du overleve». Så vet vi at den har ikke fått ned overdoseantallet på tross av strategien. Jeg har respekt for at dette er vanskelig, men det som har forbauset meg, det er at vi vet av rapporter fra Helsedirektoratet at bare 2 av 10 kommuner har rutiner for oppfølging av personer som har vært innlagt for en overdose. Og akkurat det synes jeg er så uakseptabelt, for er det en pasientgruppe som virkelig bør følges opp av kommunen, så er det jo akkurat disse personene. Så spørsmålet mitt er, en ny strategi må jo vi forvente kunne virke mer enn den forrige. Og hva vil statsråden gjøre for å følge opp dette som jeg påpeker, at de som har tatt overdose får all for liten oppfølging i kommunene, veldig mange av dem? Statsråd Høie. President, dette er en helt sentral problemstilling som jeg var inne på et tidligere svar. Og vi jobber jo med en rekke tiltak for å sikre bedre systematikk i kommunens oppfølging, både gjennom styrkingen av tilbud, gjennom opptrappingsplanen, men også gjennom både å bruke dette med betaling for utskrivningsklare pasienter, men også pakkeforløptenkningen for å sikre bedre oppfølging i kommunene. I overdosestrategien nå, så har han jo jobbet konkret med de vel 9 kommunene
som har det høyeste antallet overdoser for å jobbe, fordi de jobber mer systematisk. Og det oppfatter jeg også at disse kommunene gjør. Så er det jo den type tiltak vi må se på i den nye strategien, om vi kan forsterke og forbedre. Da er siste replikant, Niklas Wilkinson. Wilkinson. President, romertall 2 får opposisjonen flertall for mot regjeringspartiene sine stemmer. Der vi ber regjeringen innarbeide tiltak mot overdose med sterke smertestillende medikamenter i ny nasjonal overdosestrategi. Det er SV glade for. Men det viktigste for å stoppe overdoser er jo også å stoppe avhengigheten i første omgang og klok bruk når man først er på avhengighetsskapende legemidler. Så vi er ikke bare bekymret for selve overdosen, men for avhengigheten som starter. Og da vil jeg egentlig spørre statsråden litt åpent spørsmål, fordi dette er viktig for SV. En bønn, halvveis et spørsmål, og det er: vil statsråden gjøre mer for å jobbe sammen med Legeforeningen og andre på helsefeltet for å ha en klokere bruk av avhengighetsskapende legemidler og en bedre behandling av disse pasientene enn de får i dag? Statsråd Høie. President, ja, og jeg har også bekreftet at det som står i romertall 2 vil være en del av den nye overdosestrategien. Så til det som representanten tar opp videre, så er jeg helt enig i at vi er nødt til å jobbe enda bedre med hvordan vi skal få sikret trygg og god praksis, ikke minst hos fastlegene, i forhold til bruken av smertestillende medikamenter, som også kan være avhengighetsskapende. Vi har jo nå gode erfaringer med arbeid mot antibiotikaresistens, gjennom det å drive med kollegaveiledning og spesialisert veiledning mot fastlegen, og det er også en arbeidsmetode som jeg tror kan ha vært nyttig og brukt også for å sikre riktigere bruk av denne type legemidler.